Influencer marketing handler om mye, men det handler aller mest om troverdighet og autentisitet. Så ikke se deg blind på antall følgere og views, for engasjementet er så utrolig mye viktigere. Men også der kan man bli fintet. For hvis ditt budskap er å redde verden, mens alle de 5000 kommentarene under din video er om hvor utrolig fin influenseren er på håret, så har du mest sannsynlig ikke kommet frem med budskapet ditt. Men for all del, noen ganger er det riktig å bruke den største. Dette er jo da et samarbeid med Finn. Fordi at jeg har brukt Finn så sjukt mye mens jeg har flyttet. Andre ganger så er det riktig å bruke den som passer minst inn i elementet for å få frem budskapet. Jeg har kald. Jeg hater deg oppi der. Vil han feile? Og skal du snakke om vold i nære relasjoner, så velger du ikke bare en som har et stort nedslagsfelt, men du velger også en som har opplevd det selv. For først da får innholdet den oppmerksomheten som det fortjener. Jeg heter Hanna Martine Schottland Baller. Jeg er 16 år gammel, og jeg levde i et hjem med vold. Så, influencer marketing handler ikke alltid om å bruke den største. Det handler alltid om å bruke den rette.